Hvem tror du mest på av de fire? Jeg føler at jeg skal forbeholde mine meninger om det til vi ser hva som skjer i Iowa. Jeg tror, altså, Joe Biden har gjort det best i meningsmålingene over lengst tid, og det må man ta på alvor. Går det an å si hvem av dem som er farligst for Trump? Ja, det er litt interessant, fordi grunnen du nevnte riksrett i sted, grunnen til at Trump nå stilles for riksrett, er jo fordi at han har prøvd å sverte Joe Biden gjennom en skandale som involverer Ukraina. Det tyder jo på at Donald Trump da er ganske redd for Joe Biden, siden han gikk så langt for å prøve å sverte Joe Biden. Men demokraterne krangler jo seg imellom også. Jeg har sett et par av dem er i konflikt og sånt. Hva handler sakene som de fighter om seg imellom? Ja, det er det som kanskje er litt dumt da, for det skal være debatt i kveld i Iowa, fordi at det snart er nominasjonsvalg i Iowa. Og da burde det egentlig handle om hva skal de kandidatene gjøre for å slå Donald Trump i november 2020. Men igjen, så er det at alle her konkurrerer jo om samme nominasjon, og det vi ser er at de siste 24 timene så har Warren og Sanders havnet i en verbal slåsskamp som er veldig uheldig.